Hei, velkommen til GameTime, og velkommen til The Plan. The Plan er et gratis spill på Steam, og det er en flue, basically. Så hva som skjer, vet jeg ikke, så let's do this. Ok, oh my god. Oh my god, det er en flue. Ok, det regner. Ok, hold meg igjen. Jeg holder meg inn i lyset, det. Wow, det blåser. Wow, ta med ro. Hva skjer? Best i gameplay noen gang. Ingenting slår det der, ass. Det er helt kaka. Ok, kan jeg... Beina mine bare... No. Don't do it. Oh, Jesus. Oh my god. Hvorfor zoomer han seg ut nå? Det er en ensom flue. På en ferd. Da blir den. På en ferd. Så flyr det oppover. Oh my god. Oh no! No! Spinn vel! Oh gud. Almost. Åh! En flyversisk opplevelse havner i et spinnvev. My god, det var close. Wow! My god. Jeg må se etter sånne glinsende ting. Da vet jeg hvor spinnvev er. Wow! Go away! Blader kommer ned. Hvordan taper på det spillet? Going up. Wow, blar. Jeg vet ikke, jeg kan være nære planen. Nope. Unngå planen. Hva blir det neste? My god. Prepare my aim. Nope. Ok, her kommer det blar. Oh my god, det frister det! Wow! Ta med ro! Wow! Jesus! Oh nei, store blar! Oh my god! Kan jeg dø? Eller går det an å dø her? Ok, vi går her. Følg lyset. Der. Vi har kommet lenger opp. Oh my god! No! Oh my god! Har du samlet til skyggen? Jeg vet ikke om det er farlig, men... Ja. Overlevde så svitt. Åh, så fredelig og pent det er. Vi ser tre toppene! Yes! Oh my god! Beste gameplay noen gang. Ah, så eventyrfull. No! Oh yeah, jeg unnslapp det. Hvor kan vi gå nå? Fly over tretoppene. Jeg kan utforske litt. Ok. Jeg har slappet musikk i alle fall. Oh my god. Jeg er i himmelen! Oh my god. So beautiful. Precious. Precious sky. Er det himmel forresten? My god. Jeg er det første flua til månen. Som å spille, egentlig. Oh my god.
I'm coming home, Mama. I'm coming home. I'm coming home. Føler jeg går mot lyset. Jeg blir sterkere. Ta meg mot Jesus. Dine åpne armer. Ah, God. Hva skjedde? Hva skjedde? Hvorfor blinker den? Hallo? Hva? Jeg er forvirret. Ja, det var jo... Jeg møtte min mor! Bibelen. Lille lyspære og sånne var det. Så det var hele spillet. Basically gikk jeg fra skogen til å gå på himmelen og sleit meg mellom litt for å komme meg opp til lyspæra. Altså lyset. For å dø. For all del var det veldig morsomt altså, men ja, ja. Ja, det var i alle fall alt fra Gametime i dag, og så ses vi i neste episode med håpefullt litt bedre enn den her, for det her var litt merkelig. Jeg hadde ikke noen forventelser til det, for jeg så det var bildet av flue, så... Ja, men det var da uansett alt fra Gametime, og så ses vi i neste episode. Bye!